Greit, da skal vi gjennomgå et løsningsforslag for opplegg 3. Og de som ser veldig nøye på tavla nå, så ser dere at det der er jo løsningsforslaget for opplegg 2. Det står det til og med i filnavnet 02 Multistep Form. Så det er jo naturlig å ta utgangspunkt i den koden da, og endre den. Og det er jo det jeg har gjort. Men det jeg tenkte jeg skulle gjøre først, var bare å ta tak i session-bruken, og så gjøre resten, altså gjøre den frivillige biten først. Og da må man tenke på hva er poenget med session. Det er å lagre svaret. I stedet for å bruke masse skjulte elementer med type hidden, så skal du bruke session. Hva med steget da? Der er det egentlig ikke grunn til å bruke session i det hele tatt. Da kan du fortsette å bruke en input hidden, det er helt greit. Er det noen som vet én grunn til å bruke session på steget? Hvorfor skulle man kunne ønske å gjøre det? For hvis man går frem og tilbake i undersøkelsen og sånn, så er det ingen grunn til å bruke session på steg. Men det er ett tilfelle hvor man får lyst til å gjøre det. Hvis du husker det høyeste steget eventuelt? Ja, det kunne du gjort. Men det trenger du ikke. Som med tanke på lagring av svarene? Ja, nei, du trenger ikke det nemlig. Men ja, hvis du skal tilby hopping vilkårlig omkring, eller hvis du slår av nettleseren din og går på jobb og har lyst til å fortsette spørreundersøkelsen når du kommer tilbake senere på kvelden. Og fortsette der du slapp. Ikke sant? Og det der er faktisk en viktig funksjonalitet, det å fortsette der du slapp. Og da er det naturlig å lage det du gjorde sist som en del av økta di. Men hvis du tenker at spørreundersøkelsen skal kjøres i one go, så er det ingen grunn. Så det er egentlig bare å finne i koden din, da, hvor er det du har lagret svarene dine, og gjøre om der. Så hvis vi går nedover i den her, så ser vi at på linje 36 så driver jeg og lagrer svar. Jeg kan scrolle litt lenger opp. Sånn. Jeg løper gjennom alle, altså så mange mulige svar jeg kan ha fått, altså så mange skjulte jeg har hatt, og så lagrer jeg de i et answer array. Og det er med å bytte ut med session. Også det samme, jeg må bytte ut det der med session, det er hvor jeg henter ut igjen. Ok, så hvor gjør jeg det? Jo, når jeg driver og løper gjennom alle spørsmålene mine, så har jeg jo her at hvis det spørsmålet jeg ser på er det som jeg faktisk skal vise, så må jeg hente ut tidligere svar. Og det har vi her på linje 76. Og da henter jeg det ut fra det answer array mitt. Og der også må du bruke session. Så det er egentlig bare to steder hvor du skal bruke session. Og jeg tror ikke jeg gidder. Vi hadde egentlig tenkt å sitte nå og gjøre det der live. Men vi bruker ikke tid på det. Men i deres kode så er det egentlig bare to steder hvor du skal bytte det ut. Og det eneste som er potensielt vanskelig, det er at når du driver og skal lagre det her i begynnelsen, så må dere huske på at det er det forrige steget dere lagrer for. Så dere må gjøre det før dere korrigerer for om det kommer til neste steg eller forrige steg. Så det må ligge på samme plass her. Det er litt rande viktig da. Hvis ikke så lagrer du det på feil, men det er sikkert noen som fant ut bare ved å prøve å feile også. Jeg tar heller og viser den ferdige løsningen her, for der ser vi det der som en del av koden. Så hvis man skal lage en stor kode etter hvert, så må man begynne å bruke funksjoner. Så det har veldig mange fått beskjed om, at dere trenger ikke se så veldig hardt her enda. Kan se ut i lufta foreløpig. Så bruk funksjoner for å gjøre koden lesbar. Ikke sant? Lett å lese. Se hva er det som er den egentlige logiske strukturen. For å lese 500 kodelinjer, eller 400,
for å finne ut hva koden egentlig gjør, det er litt tungvint. Så prøv å bruke noen funksjoner, og så får vi prøve å unngå å bruke globale variabler, og hvis vi skal bruke det, så bruker vi kun én, kanskje to hvis vi vil, og det ene er et konfigurasjonsobjekt, og det ser dere at det har jeg her. Det objektet mitt er ikke et objekt, det er bare et array, men i objektorientert programmering så vil det være et objekt. Og inni der så dytter jeg alt det som er med konfigurasjon å gjøre. Så her ser dere at jeg sier fra at spørsmålsfilen min, den heter questions.text, og answer mappa, den heter results, og der er også debug. I tillegg så heiver jeg med et array som jeg kalte state, og state det betyr tilstand. Kanskje jeg får bruk for det, kanskje ikke. De der to, de er nå globale, fordi at jeg er definert på globalt scope. Så jeg kunne brukt global nøkkelord i alle funksjoner for å hente det ut. Men dere ser nedover her, jeg skal forklare litt mer, men jeg sender det inn til alle sammen. Configuration, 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 configuration. Ta og gjør det dere. Ikke bruk global. Ok? Det ender bare med ulykke. Ok, så hva gjør denne hovedstrukturen vår da? La oss ta den først. Det er den som er viktig. Så fra 20 til 34 så har vi kode som forklarer hva programmet gjør. Og da skal jeg reise meg opp og peke litt. De som er her, de ser, og de som ser på opptaket, de får late som og skjønne på linjenummer. Så det vi skulle dele opp i, det var en som var administrasjonssiden, og en som var vanlig spørreundersøkelse. Koden for å vise spørreundersøkelse, det har dere fra før. Så dere trenger egentlig bare dele der opp. Så det første jeg sjekker er page satt, og er en lik admin. Og så kommer det noe dildal her, som jeg skal diskutere om et litt øyeblikk. Hvis den ikke er lik admin, så viste jeg bare spørreundersøkelsesiden. Men jeg viser den ikke direkte. Det jeg gjør er at de funksjonene mine, de genererer HTML, som er på linje 34, har en egen funksjon som viser selve HTML-siden. Og grunnen til å gjøre en sånn konstruksjon er jo at alle de tilfellene her, uansett hvordan side du lager, så er det noe HTML du genererer, som er forskjellig, og noe som er statisk. For eksempel at det er en header øverst og body nederst. Så du genererer HTML som du sender til en funksjon som til slutt viser det her nede. Så den heter bare display page. Så her er det egentlig, hvis du ser borte fra det grafse her, så er det to tilfeller. Enten at du viser admin-sida, eller at du viser spørsmål-sida. Men så vet du at jeg ba om to operasjoner. Dere skulle enten velge en enkelt fil, som dere skulle vise sammen med svaret, eller alle sammen, uten svaret. Og det er mange som har misforstått det der, og det er selvfølgelig et idiotisk måte, ting å spørre om, men det er jo fordi at dere skal kunne støtte to operasjoner, og på en måte få det her ut. Ok, så hvis du spør etter en admin-side, så er det kanskje en operasjon du ber om i tillegg. Hvor operasjonen kan være to ting, i det tilfellet her. Vise én besvarelse, eller alle. Og for å slippe å skrive en hel diger switch her, det burde jo noen gjort, det var ingen som gjorde, jeg var veldig skuffet over det. Jeg forventet å se en switch her, hvor du tester på hvert tilfelle. Vil han se en fil, vil han se alle filer, vil han ikke se noe som helst. Men hvis du da har en avansert administrasjonsfunksjon, så blir den switchen fort 10 nedover. Så et vanlig triks da, er å gjøre det her, at du henter ut operasjonen hvis den er satt, og så lager du ut funksjonsnavn, så alle sammen starter med admin page, og så kommer operasjonsnavnet etter, og så sjekker du. Hvis den der funksjonen finnes, så er den operasjonen definert. Og dette er ekstremt vanlig, så dere får sette den etterpå og se om dere skjønner det, men poenget er at denne, den lille blokka her, den behandler 200 tilfeller, like godt som den behandler 2. Men har dere en switch, så må dere drive og vedlikeholde den hele tiden. Så når jeg oppretter en ny funksjon, så vil dette automatisk funke. For da kan jeg bare kalle den operasjonen, og denne sjekker bare, finnes den funksjonen? Yes, da kjører vi inn. Og hvis den ikke finnes, så er det en eller annen tulling da, som har prøvd å gjøre noe som ikke er lov.
Og da sier vi bare fra at det kan du bare glemme. Men det her er et mønster som er veldig, veldig vanlig. At du dynamisk definerer funksjonsnavn ved å hente inn operasjonen du har lyst til å gjøre. Sjekk om den funksjonen finnes. Og så kan du bruke et dynamisk funksjonsnavn. Så det her er utrolig hendig. Den variabelen der, så lenge du har bare parenteser etter den, så oppfører den seg som en vanlig funksjon, selv om det er en variabel som står der. Men ok, alternativet her er å lage en switch som kaller to statiske funksjonsnavn, som kommer litt lenger nede. Men jeg tenkte jeg skulle vise det der til dere, bare så dere har sett det. Men som sagt, det er ok å bruke en switch som løper over operasjonen. Operasjonen er et valg som du, som du da setter, det er et lenke litt lenger nede. Men som sagt, når du har det her på plass, så har du på 20 linjer definert hvordan programmet oppfører seg. Ferdig. Ulempen med det her er selvfølgelig at du må tenke litt mer. Du må generere HTML, og så har en funksjon til slutt som viser det. Men du får noe som er oversiktlig i motsetning til en kladeis med HTML-kode mixet med POP som er vanskelig å lese. Så det eneste jeg må ha før denne hovedfunksjonen er konfigurasjonen min, fordi at jeg må vite hvordan det skal oppføre seg. Ellers så går jeg rett på hovedstrukturen. Og så etterpå så definerer jeg det her. Og da blir det litt klarere. For som standard så er jo ingen operasjon satt, så da havner vi her nede. Admin page overview. Skal vi se hva den gjør. Og den gjør ingenting, den lager bare en liste med funksjoner. Så her er vi hovedfunksjonene mine, den der er ikke fryktelig lang. Prøv å fokusere på linje 40-56. Nå ser dere at HTML det er ikke en tekstreng, men det er et array som inneholder hver linje i den HTML-koden jeg skal generere etterpå. Så det første er at jeg starter opp et UL, en liste da, som ikke er nummerert. Og så kommer det et punkt hvor det er en lenke til første funksjon, som er å vise alle besvarelser. Og der ser dere opp, er lik show all. Som betyr at jeg må lage en funksjon som heter show all, senere der nede. Den kommer like nedenfor, så det er bare veldig greit. Og så skal vi velge en besvarelse sammen med spørsmålene, og den koden her skal jeg ta med et øyeblikk. Og så det siste menypunktet er tilbake til undersøkelsen. Så hvis vi kjører det her, så ser det sånn ut. Vis alle besvarelsene, det er første menypunktet, så har vi det menypunktet som looper over alle besvarelsene, og så har vi tilbake til undersøkelsen. Hvis dere ser på den URL-en der, ser nede, så står det op er lik show all. Eller hvis vi klikker på den, så ser du det her oppe, at den siste biten vi har, er en operasjon, show all. Og da viser den ut alt sammen. Ikke noe fantastisk spennende med det. Poenget er bare å gjøre det litt ryddig. Ha en første side hvor du kan gjøre noen valg, og så, når hvis brukeren gjør det valget, så viser du det og har en mulighet til å gå tilbake. Dere kan selvfølgelig lage de her menyene så avanserte som dere vil, og flotte og dynamiske og med farger og alt det, men det er ikke det som er poenget. Poenget er bare at det skal være tilgjengelig. La oss scrolle litt nedover. Vi har to funksjoner til, og admin-biten av det her er fryktelig liten. Der er vi ferdig. Der har vi den som definerer operasjon show one, og der har vi den som har show all. Og de skal vi gå igjennom om et øyeblikk. Jeg skal hoppe elegant over de akkurat nå. Så kommer den store, stygge funksjonen her. Questionnaire page. Og det er akkurat den samme koden som tidligere. Det er den biten fra oppgave 2. Hvis dere går tilbake og ser hvordan jeg gjorde det der, så er det rett og slett alt i oppgave 2 som er dyttet inn i den funksjonen der. For det er den som viser spørsmålet. Den koden her, den kan vi bare gå kjapt igjennom, for her er det noen få endringer fra tidligere. Det ene er at vi skulle lese inn spørsmålet fra fil. Ok, så det første jeg gjør, som veldig få har gjort,
Det er å sjekke om den spørsmålsfila finnes. Noen har vært flinke der, men ta og gjør det. Sjekk for brukerfeil. Kanskje noen har installert spørreundersøkelseprogramvaren din på feil måte, eller glemt å opprette den fila. Det beste er da de som har ikke brukt filefunksjonen, men har brukt en while-løkke og glemt å sjekke om fila finnes. For da står det og går evig. Fordi at den, ja, når den ikke får åpnet fila, så blir den aldri ferdig med å lese den heller, for den har ikke noen fil å lese fra. Så sjekk det først. Ja. Og hvis den ikke finnes, så sier du bare fra at det er ingen undersøkelse som er opprettet. Hvis ikke, så leser du det inn med file, og det gjorde nesten alle sammen, fordi at de har vært på forelesning. Noen få da, de brukte F-open og leste linje for linje med F-gets og styrte på. Og det er selvfølgelig ikke feil, men ja, vi trenger ikke gjøre det mer tungvint enn nødvendig. Vi prøver å løfte oss opp, altså har vi funksjoner som gjør det lett for oss, så prøver vi å bruke de. Så vi brukte file, og vi telt hvor mange spørsmål det var. Og så på 97 der så har vi en konstruksjon som dere ikke har sett før, men som er ganske hendig. Hvis du har et array på høyre siden, som du danner ved å for eksempel bruke explode, og så har du lyst til å tilordne resultatet av det til forskjellige variabler, så kan du bare bruke list på venstre siden, og da vil du automatisk få at første elementet går til første variabelen, andre elementet går til andre variabelen. Så explode her, den gir deg et array med to elementer som magisk havner inn i type og tekst på grunn av at du bruker list. For ingen, jeg forventet ikke at dere skulle kunne det der, men det er veldig vanlig å bruke det. Så bare vær obs på det. Explode og list, de går hånd i hånd. Ja. Jeg skal bare forresten bare ta opp den questions-fila mi, sånn som dere ser. Sånn ser den ut. At jeg har typen først, og så mitt skilletegn var tre hasher. Regner med at det ikke er så mye brukt i vanlig tekst. Men man kunne jo tenkt seg at noen skrev det, og da har jeg et problem. Så kanskje jeg burde hengt på noen flere til. Men i hvert fall et eller annet som er usannsynlig å bli brukt. Og som sagt, leser vi den inn, og eksploderer den på de tre hashene, så får vi et array med typen og tekst, og bruker jeg list så får jeg det direkte inn. Så da var det bare å si på linje 88 her at questions for i, det var et array hvor du hadde type og tekst. Og, ja. Jeg synes det er relativt ryddig. Men det er klart, list visste dere ikke om, men file var det mange som hadde brukt. Ja. Er det stor forskjell i på en måte hvor fort det går, altså om du bruker F-open i stedet for altså, ytelsen, liksom? Ja, nei, ytelsen er den samme. Okay. Fordi at file er en kompilert funksjon som er like effektiv som file-open. Okay. Så lenge du skal ha tak i hele fila, altså så lenge vi opererer med hele filer, så er det bedre å bruke file get contents og file, funksjoner som leser inn hele sudamitten, hvis vi klarer å behandle en så stor fil. Men vi husker det tilfellet hvor du skulle gjennom en XML-fil på 1 GB, da leser du ikke inn hele fila. Fordi at da tar POP-programmet ditt 1 GB RAM plutselig, og det har du ikke tilgjengelig, og da krasjer det. Fordi at typisk så har du da masse sånne prosesser som da tar opp igjen. Så det er poenget, så lenge filstørrelsen er liten, så skal du ikke drive med sånn mikromanagement. Og det er generelt forresten sånn programmeringsteknisk. Så lenge dere ikke holder på med ekstreme situasjoner, så skal dere aldri drive med micromanagement, som det heter på fint. Dere skal la programmet ta ansvaret for det og bruke lettest mulig kode. Så i en spørreundersøkelsestilfelle så vil du aldri komme i en situasjon. Så skal du stille en million spørsmål til noen, så har de deva lenge før de har kommet dit. Men det er et bra spørsmål, men dere kan trygt bruke det altså. Ja. Så lenge dere skal lese inn hele fila. Ja, så det var den ene nye biten hvor du leste det fra fil.
Og så er alt det samme som tidligere, at jeg driver og sjekker om skjemaet er sendt inn, og hvilket steg jeg er på. Og så kommer det nye, at jeg starter session her. Og så gjorde jeg en litt annen ting med session enn dere gjorde. Jeg lagde session answers til å være et array. Så jeg fikk bare én variabel som inneholdt alle svarene mine, i stedet for answer 1, answer 2, answer 3 og så videre. Og det er kanskje fordi at dere ikke visste at en session-variabel kan være et array, men det kan. Så min answers her, den er et array som inneholder etter hvert alle svarene mine. Det skal dere se. Og så, mange av dere har jo oppdaget at når vi først bruker session, så må vi jo faktisk nullstille ting hvis vi skal starte helt på nytt. Hvis vi har lyst til at han som tar spørreundersøkelsen ikke skal se de forrige svarene sine. Og da, sånn som jeg har gjort det, så slipper jeg unna med en enkelt unset. Jeg bare scroller litt opp her. Og da sier jeg unset på den arrayet der som inneholder alt. Hvis du har lagd deg 14 sånne variabler fordi at det var 14 svar, så må du egentlig unsette alle sammen. Hvis ikke du begynner å destroye hele sessionen din, men det synes ikke jeg er noe god idé. For du har kanskje andre grunner til å beholde sessionen din. Så det er en fordel med å bruke et array her, at det er lett å resette. Ja. Denne eksempelet på input check, det er det samme som i stad, ingenting spesielt der. Og så kommer den ene nye tingen her på linje 125. Der lagrer jeg svaret mitt. Altså hvis skjemaet er sendt inn, if submitted, da sier jeg at session answers i det forrige steget, altså, det svaret som vi fikk sendt inn nå, det tar vi verdien til det som var sendt inn. Det som han svarte. Den ligger i question-variabelen. Dere har kanskje valgt å beholde question 1, question 2 og så videre, men det er det jo ikke noen grunn til lenger når du bruker session, så den heter question. Dere ser det når jeg kommer ned i skjemaet. Men poenget er at det der er det eneste jeg gjør for å lagre det. Linje 25 der. Og så kommer det akkurat samme som sist. Går vi fremover eller bakover, så sjekker jeg, er vi ferdig? Altså, er vi kommet til et steg som er større enn antall spørsmål? Yes. Og så, nok en gang, vi skal returnere et array som inneholder HTML-kode, så det første jeg lager meg her, det er faktisk en meny, som er felles uansett om du er ferdig med undersøkelsen eller ei, hvor jeg sier at jeg kan enten administrere, page er like admin, eller opp er like reset for å starte på nytt. Og så kommer, hva skal jeg gjøre her? Enten så er jeg ferdig, det sjekket jeg på 134. Hvis jeg er ferdig, så skriver jeg selvfølgelig at dette er dine svar, og så lager jeg et array hvor jeg tar vare på tekstlige svar, og så løper jeg gjennom alle spørsmålene mine, akkurat som sist. Og så sjekker jeg hvordan type spørsmål det er. Hvis det er en sjekkboks, så vet jeg det at hvis svaret ikke var tomt, det er on som default, men dere kan jo endre til noe annet, men hvis det ikke er tomt, så har du svart ja, og ellers, hvis det er tomt, så er det nei. Og den andre, den henter jeg, tar jeg bare strip tags for å ta bort HTML hvis det er noen som har holdt på å prøve seg litt. Men her bruker jeg bare da det session answers array mitt igjen. Og så, for hvert enkelt spørsmål, så lager jeg en linje til HTML output som inneholder spørsmålet og svaret. Og så var jeg litt sånn sær at jeg sa at dere skulle bare lagre svaret. Så noen tok ikke det så nøye å lagre både svaret og spørsmålet. Helt greit. Men det var noe i hvert fall meningen at det skulle være sånn for å gjøre det litt vanskelig for dere etterpå. Så jeg lagrer bare svarene mine her. Og så til slutt så skriver jeg det til fil. Og da tar jeg en implode. Som gjør at alle de her linjene som er i array får linjeskift mellom seg. Og så lager jeg filnavnet mitt, og her er det jo mye moro. For det første så henter jeg ut av mappa som er i konfigurasjonen. Og så hva skal det her fila hete da? Og det eneste alle sammen var enige om, det var at det måtte være unikt. Men det var masse forskjellige løsninger. Noen fant funksjonen UniqueID, som stort sett er unik, faktisk. Særlig hvis dere bruker den ekstra parameteren more, som gir litt mer entropi, som det heter på fint. Og noen, de lagde en while-løkke som løp over F, så sa de bare at det begynte på 1, så sjekket de, er 1 brukt, er 2 brukt, er 3 brukt,
Nei, tre var ikke brukt, da tar vi nummer tre. Og det der fungerer veldig bra hvis du har få brukere. Men det der er et klassisk, det som heter race condition på fint. Se for deg at det er to folk som sjekker samtidig. Er en der? Er to der? Er tre der? Nei, tre er ledig. Og begge skripta velger tre, og så skriver de til tre samtidig. Det går veldig dårlig. Så race condition er noe dere bør unngå. Så typiske sånne vareløkker hvor dere driver og tester, helt til dere finner noe som er ledig, det fungerer bare bra hvis dere har få brukere. Ja? Som bare enten har lurt på, jeg har asprint da. Ja? Hvor har jeg brukt den? Nå har dere gått om alle. Ja, der oppe, ja. Nei, det er det for å... Hvis du tar bort S-en, da skriver du ut på skjerm, det er det samme som Echo. Hvis du har S-en der, så skriver du ut en tekststreng. Så det er for å få den her til å bli litt mer kompakt. For å se det tydelig at først så har jeg en tekststreng der, og så med et kolon mellom en tekststreng der. Og det jeg dytter inn, det er spørsmålet og svaret. Så når du kaller S-printf, så blir det som står der blir bare byttet ut med en tekststreng. Som da til slutt blir tilordnet array der. Jeg har brukt det før, altså var derfor jeg ikke sa noe om det. Men det er helt i orden å spørre. Så hva gjorde jeg? Jeg gjorde noe som var nesten, for å gå tilbake til filnavnet, jeg gjorde noe som var nesten sikkert. Jeg skal ha godt gjort å knekke den her, men det kan skje hvis noen svarer helt likt. Og det kan jo være noen som gjør. Men det jeg ville ha, det var at jeg ville ha med datoen først i filnavnet, sånn at det var lett for meg å få de sortert etter når de var sendt inn, og lett å se hvilke det var. Og så må du ha et eller annet unikt bak. Og da kunne jeg brukt unik ID, bare, rett og slett. Men jeg brukte MD5 av tekst, som rett og slett gir deg en hash av, av alt det de har svart. Og så lenge de ikke har svart helt identisk, så er den der som regel forskjellig. Men den er ikke helt sikker den der heller, altså. Det er litt slurvete. Så du burde igjen kombinert den der, eller kanskje bare brukt unik ID eller et eller annet. Men vi kommer tilbake til MD5, så jeg synes det var greit å bruke en sånn. For det der er et klassisk eksempel på bruk av MD5, å lage en hash som er nesten alltid unik, og det er helt trygt og fint til, men vi skal ikke bruke den til passord. Og så lager jeg det der. Og her er nok en gang i sånn tilfelle at jeg synes, altså vi har en funksjon som kan skrive alt i fil uten å åpne og lukke og alt mulig sånn, da bruker vi den. Så jeg bruker file put contents. Jeg gidder ikke lage en while-løkke som løper over, men det er klart, i det tilfellet her, hvor du har en for-løkke som løper over, så er det jo fristende i stedet for å ha 154 her, hvor jeg driver og lagrer teksten og bare bruker fwrite. Så her er det kanskje ikke så mye å tjene på det. Å lage et array og så implodere det og så skrive det inn. Yes, det er ikke så farlig. Begge deler funker veldig bra. Hvis du ikke var ferdig, så skriver du spørsmålet akkurat sånn som før. Bla, bla, bla. Og så husker du at jeg var snill og hentet inn tidligere svar. Her har jeg nå byttet ut det som jeg hentet fra post, med å hente fra session. Så hvis jeg har svart på det her spørsmålet før, så henter jeg det ut. Og hvis det er en checkboks og jeg har svart på det, så er det checked, og hvis ikke så er value like value. Og det her funker bra på grunn av at jeg bruker HTML special shards med end quotes. Hvis ikke, så er jo det her potensielt relativt usikkert. Det kan vi vise etterpå forresten, men ikke med det her. Og så kommer da selve spørsmålet, akkurat sånn som tidligere. Label med teksten og input-typen, det er typen fra arrayet. Og så ser dere at nå har jeg tatt bort, jeg gidder ikke si question 1 og question 2 og question 3 lenger, for det trenger jeg ikke, for jeg burde... De svarer på et spørsmål, jeg vet hvilket steg det er, og da trenger jeg ikke vite noe mer. For den har jeg fortsatt hidden her oppe, det glemte jeg å si. Ja, og så har vi de her submit-buttene som dere også har gjort mye forskjellig med. Litt sånn, når du er ferdig så har du lyst til å fullføre i stedet for neste spørsmål og sånn, helt likt som forrige gang. Og så tenkte jeg at vi kunne ta vare på tilstanden som betyr for eksempel at skjemaet er sendt inn. Det kunne jeg beregnet på nytt litt lenger nede. Men det betyr at jeg har logikken bare ett sted. Hvis vi ser på
Det som er spesielt, det er det eneste der. Ellers så returnerer bare den funksjonen her, det array som inneholder all HTML-koden, som vi skal se hvordan blir brukt om et øyeblikk. Men state skal vi se på, for den blir sendt inn med referanse. Hvis vi scroller helt opp. Enda litt lenger her. Så ser dere at state den er sendt inn som en referanse. Så når jeg oppdaterer state i funksjonen min, så blir det tilgjengelig utenfor også. Så hele poenget her er at hvis jeg finner ut at det er en eller annen tilstand med spørreskjemaet mitt, at det for eksempel er sendt inn, eller at det er ferdig eller noe sånt, så kan jeg sende det tilbake og bruke det senere. Og det skal vi se nå hvert øyeblikk. Så skal vi se hvor... Ja. Ja, den her begynte jeg på, og så droppet jeg bruken. Det hadde vært en idé å lage en funksjon meny som du kunne brukt til å generere den koden der på nytt. Men det lot jeg være, så den kan bare vekk. Så her er den funksjonen som viser koden vår. Og den er helt identisk med det jeg hadde i løsningsutkast i oppgave 2. Bortsett fra at nå står det function der. Så den eneste forskjellen er at linje 207, den var ikke der. Og nå er den der. Og den tar inn HTML, som er et array. Den tar inn konfigurasjon. Og den tar inn en gitt tilstand. Og så skriver jeg ut, for å slippe å skrive echo hele veien, så går jeg ut av POP-modus og skriver bare HTML-kode. Bla, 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 bla. Og så tar jeg en for each over det array-et som er HTML-koden. Og jeg bruker den her til å skrive det ut. Husk på et linjeskift sånn at det skal se fint ut. Og så litt debugging til slutt, akkurat sånn som før. Mens akkurat samme biten. Og jeg henter inn konfigurasjon om debug er satt, og så sjekker jeg om det her er sendt inn. Det er ikke noe vits å vise noen debugging den første gangen du viser skjema, så derfor så sjekker jeg den tilstand. Og det her er, som sagt, bortsett fra linje 207 og 234, så er det akkurat sånn som den forrige filen avsluttet. Her ser dere akkurat samme biten som forrige gang. Det var sånn løsningsforslaget var sist. Fordelen med å gjøre det der, det er at da kan jeg gjenbruke den funksjonen der for alle de tilfellene hvor jeg skal vise siden. I stedet for å dytte det øverst. Hvis ikke så måtte det, sånn som dere, mange av dere hadde, så hadde dere typisk denne koden helt på starten av fila di. Og så kom det masse graps. Og det er noe med å på en måte komme til det viktige først. Hva gjør denne koden? Hva er konfigurasjonen? Og hvordan ser hovedstrukturen ut? Og så kommer alt det andre etterpå. Så nå har vi pratet litt om den der, hvordan du stiller spørsmål, og vi har vist koden. La oss se på de her to operasjons... Nei, kanskje vi skal bare kjøre spørreundersøkelsen, tilbake til undersøkelsen. Jeg heter fortsatt Hans. Og da ser dere at post-variablen min, den forteller, eller er det fortsatt at vi var på steg 1, og spørsmålet som ble, eller svaret jeg stilte mitt, svaret mitt var hans. Og så ser dere session her nede, også skrevet ut for moro skyld, at der ligger nå answer array, med i posisjon 1 så ligger det hans. Og jeg bor i Molde eller Djupdalen, spørs hvor nøye vi skal være. Så ser vi fortsatt at nå står det, vi har kommet til steg 2, svaret mitt var Molde, og answers array inneholder nå to svar. Og sånn kan du holde på, og kose deg. Og det, vi kan jo skrive ferdig da. Jeg svarer sant? Ja. Kommentar? Bare tull. Og her er det samme som sist. Skriver det ut. Og her er vi session, er det som inneholder alt sammen. Og da kan vi selvfølgelig starte på nytt. Og siden jeg brukte den der reset-lenka mi, så er svaret mine borte. Så nå starter jeg helt på nytt. Så nå tenkte jeg vi skulle se på den her. Nå ser noen av dere at det har kommet opp en besvarelse til. Og, ja.
Koden ser ganske ryddig og fin ut også. Fordi at jeg gadd å bygge opp det her array og ha et linjeskift, så ser det faktisk litt ut som det går an å lese det. Og her ser dere filnavnene, de jeg holdt på med på lørdagen, og den jeg lagde nå nettopp. Ok, greit. Så la oss ta den her, hvor vi lister opp, lager menyen. Her. Fra linje 45, og ned til 50. Det er min kode for å vise alle besvarelsene. Det er veldig mange som brukte OpenDir, og som måtte ta hensyn til, var det en mappe jeg fant? Var det den mappa som heter punktum, eller var det den mappa som heter punktum, punktum? Eller så sjekka de filnavnene, var det det og ditt og datt? Så hvis dere skal bare matche sett med filer, så bruker dere glob. Ferdig med det. For da får dere bare de filene som faktisk matcher. Så det som jeg har skrevet her, det er resultatet blir results skråstrek stjerne punktum tekst. Så jeg får alle tekstfiler som ligger i den mappa. Og jeg får bare de. Jeg får ikke noe annet. Selvfølgelig kan en eller annen tulling lage en mappe da, som slutter på punktum tekst. Så hvis du skal være veldig paranoid, så sjekker du om den filnavnet isdir. Men stort sett så er det safe enough. Så jeg anbefaler å bruke den glob. Og spesielt hvis dere i tillegg har vært sånn at filnavnet deres starter med svar. For da kan dere skrive i stedet for stjerne. Så skriver dere svar, stjerne, punktum, tekst. Så har dere vært enda mer spesifikk. Så den der globbingen er kjempeeffektiv. For da får du bare opp de filene du vil ha. Så den globben, det gir meg et array. Som jeg bare looper over, as file name. Også for å slippe at den stakkars brukeren skal, og i det hele tatt skriptet mitt skal behøve å gjenta mappa det ligger i, så tar jeg bare vare på filnavnet. Jeg tar bort mappa altså, derfor bruker jeg base name. Og så skriver vi bare ut lenka. Og lenka den sier at det er en admin-side, og operasjonen er å vise 1, og navnet som vi skal vise er filnavnet. Og siden filnavnet var så fryktelig stygt med en MD5-sum og greier, så skrev jeg bare besvarelse 1, besvarelse 2, besvarelse 3. Og sammen med dere som har brukt Unique ID, er ikke spesielt givende å se på den der lange strengen med masse tall. Husk på at de her er anonyme uansett, så besvarelse 1, 2, 3 er supert. Sånn kan dere tenke litt på, ikke bare gi de rå data, de her stakkars folka som skal se på det. Til og med administratoren blir gær når han ser det. Ja. Hvis vi skal vise en da. Da er det nok en gang lage en meny. En bitteliten meny. Den gangen her så var den enkel. Det er bare å gå tilbake til hovedsida. Så jeg lagde ikke en liste, bare en paragraf. Lenke som går tilbake til administrasjonssida. Og så sier jeg at dette her er svarene dine. Og så kommer da den biten at du må en, lese inn svaret, og så siden dere ikke fikk lov til å lagre svaret samme spørsmålet egentlig, det var jo litt av poenget her, så må dere lese inn spørsmålet også. Så det gjør jeg her, leser inn svaret, leser inn spørsmålet, og så looper jeg over spørsmålet, og da er det, tar jeg akkurat det samme som sist, det eksploderer for å få tak i teksten og typen, og så mange av dere har jo oppdaget at du får med et sånt ekkel linjeskift på slutten, så derfor må vi trimme litt rann. Og så er det noe sånn at hvis det er en checkbox, så vil jeg ha et kolon bak. Og hvis det er, ikke er en checkbox, så er det allerede et spørsmål der, så da trenger jeg ikke noe. Og så skriver jeg ut. Så da ser det sånn ut. Ikke sant? Hva heter du? Det spørsmålet kommer fra fila, men det kolonet der, det kommer fra det jeg gjør. Det var jo frivillig også at jeg kunne legge på opplastingen av... Ja, det gikk ikke jeg gjøre, det var jo frivillig. Ja, nei, men så hvis du har gjort det på denne måten her, så da har det jo blitt feil, sant? For da vil du jo få
feil spørsmål på feil svar. Ja, det er helt riktig. Og det er et veldig godt poeng. Så hvis du har lagt det, da er det gyldig for eksempel å lagre det, bare lagre begge deler da. Fordi at, det er egentlig ikke for at i oppgaven så står det at du ikke skal gjøre det, så da måtte du ha tenkt på hvordan kunne du ha løst det. Og den er litt vanskelig. Jeg er enig i det, og det er derfor du nå i oppgave 4 gjør det med en database, hvor du løser det problemet litt lettere. Men det er helt sant det, at i det øyeblikket du bytter ut spørsmålsettet, så matcher ikke spørsmålet og svaret sånn som oppgaven er formulert. Og derfor så har jeg ikke klaget på noen som har lagret spørsmålet samme svaret, for det er en naturlig ting å gjøre. Så det er helt riktig det. Ja. Det er helt sant det. Kan det mye moro med det her. Så det mitt poeng her var nettopp å få til det her, at du skulle loope over to arrays, og måtte hoppe tilbake til en tidligere oppgave som vi hatt, hvor vi, for å vise at vi fortsatt får til det her å gå over arrays, at vi ikke har glemt det. At noen da oppdager at det ble litt ulogisk, det får jeg bare akseptere. Men det er helt sant. Jeg tenkte også på det, så nei, nå tåler jeg litt. Vi svarer nå bare tull på spørreundersøkelser uansett. Så. Ja. Hvis du skal vise alle da, så skjønner jo dere at da bruker jeg bare den samme koden her oppe. Jeg bruker den globben, og så bare skriver jeg det ut. Så vise alle er jo latterlig enkelt. Her, du globber, henter ut filinnholdet med file get contents, og så bruker du new line to break. Så det var 8 linjerne for å skrive ut alle filene. Med en meny øverst. Ja, det var jeg fornøyd med, tenkte jeg. Ja, det her var en lett overblikk, tenkte jeg da. Neida, det er litt arbeid. Det er det altså. Og nå har jeg lagd, nå har jeg vist dere ting som kanskje ikke gjør det enklere. Er ikke det, men det er sånn kode skrives da. Men det jeg ville gjort da, hvis jeg var dere, jeg ville satt meg ned med den oppleggen som dere har levert. Jeg ville ha gått opp til begynnelsen av koden min, skrevet om med funksjoner så du har hovedstrukturen. Hvis dere synes det her ble litt for abstrakt med å bygge opp et funksjonsnavn basert på operasjonen som du har valgt, så lager dere bare en switch. Det er helt greit. Men gjør det tydelig og enkelt der, og så lager dere de funksjonene nedenfor. Om dere bruker arrays, sånn som jeg har gjort hele veien her, eller om dere bare genererer HTML-koden som en lang streng, det har ikke noe å si altså. Jeg bare gjør det sånn for at jeg er en liten pedant, så da får jeg det til at det ser veldig fint ut. Når jeg har med det innrykket her nede og linjeskiftet, så får jeg HTML-kode som er lesbar etterpå. Ikke sant? Du får, bortsett fra at her har du hentet ut fra en fil som har med et ekstra linjeskift som jeg ikke har tatt bort, men du får liksom ting som går an å debugge lett etterpå. Men det er ikke viktige ting. Det som er viktig er å få hovedstrukturen på plass, med funksjoner, og om dere gjør det litt sånn magi som jeg har gjort, eller om dere lager opp en switch, eller en if-løkke, eller hva det er, det går akkurat for det samme. Men vi har liksom kommet så langt nå at det er på tide å bruke funksjoner. Det er kanskje det viktigste med opplegg 3. Nå begynner det å bli stort, begynner det å bli mange linjer. Vi må få funksjonene på plass. Og det er klart det neste steget her, det hadde jo vært å tatt de her funksjonene og dyttet dem i en egen fil, ikke sant? Sånn som du fikk på en måte den filen her bare inneholdt hovedstrukturen din og ikke noe annet. Men det er såpass lite å tjene på det at det å drive og levere zipper og sånne ting, det gidder vi ikke, vet du. Da må jeg drive og passe så nøye på. Jeg tenker at denne løsningen er såpass avansert at dere heller bør se på den. Altså, den er jo ikke tidvis da, så er det noen triks her. Så dere bør kanskje se på den først, og så kan dere heller spørre meg i labbetimen etter lunsj på de tingene som dere synes er helt på jordet. Men poenget var å vise dere litt av ting som er vanlig å bruke. Men hvis det er noen som har et veldig bra spørsmål nå, eller et spørsmål som alle sammen har, men ingen tør å stille, så er det bare å... Alle sammen fikk det til, da. Det var jo det viktigste, synes jeg. Og det var jo mange som hadde opplasting av spørsmål og greier, så her jobber man hardt, og det er veldig bra. Jeg var mer opptatt av å få ryddighet og struktur og sånne ting, og
ting som er frivillig, gidder jeg ikke å gjøre alt av, men jeg hadde i hvert fall tatt med session da. Jeg sender den her på e-postlista etter neste forelesning.